Tilbake til Murmansk av Henry Svein. Forfatteren dro til Murmansk på et britisk krigsskip i 1945. 45 år senere tar han turen igjen over Norskehavet ut mot Barentshavet, men denne gangen med en mindre havseiler. I boken forteller han hvordan han opplevde krigen og hvordan det er å reise samme turen så mange år tilbake. For å lese mer om boken, klikk linken under.